Hei sånn alle sammen, velkommen tilbake til kveldens siste dansevideo. Ja, dette blir faktisk kveldens siste dansevideo, siden jeg tenker å legge meg straks. Så, jeg har ingen musikk i bakgrunnen, men det gjør vel ikke noe. Og så har jeg tenkt å danse til det dere kanskje tenker å gjøre i sommer. Dere kan spise masse is og kose dere rått. Dere kan ha vannkrig og kose dere med Bennington. Kose dere, ha det gøy. Spise masse is, drikke masse brus. Ha det gøy med vannkrig og bade veldig mye. Bade i basseng og kose dere rått. Kan ha en kult rockeband og lage sandslott. Dere kan gjøre hva dere vil, men ha det gøy i sommer. Husk å smøre dere med solkrem, så ikke blir solbrent. Bare ha det gøy, husk å smøre dere godt. Oh yeah, yo! Så dette her er kveldens dansevideo.